Nye draktene, gutta. Hvilken blåfarge var det de endte opp med? Er det marineblå, eller? Og jeg håper det blir sånn Italia-blå. Det kler jeg jævlig godt. Nei. Hva faen er det her for noe? Ja, ja, Mons. Du fikk jo i hvert fall den der Italia-fargen din, da. Ja, men det er vel faen ingen som ser fargen opp i alt det støyet her. I don't wanna wear these. Kvinnekopp, hva er det for noe? Hæ? Kvinnekoppen her på skulderen. Jeg vet ikke, jeg har aldri hørt den. Men Helena, seriøst, det her går jo ikke. Du må jo få Espen til å luke vekk noe av det tullet her. Ja, vi har ikke råd til å luke vekk noe som helst. Vi trenger flere. Flere? Hvor faen skal vi gjøre det da? Tatuere dem i panna da, eller? Fortsatt ledig plass på sokken, hvis nok. Nei, fy faen. Menneskopp. Hva? Kvinnekoppen er menneskopp. Hva faen er menneskopp? Det er sånn du har mensen i, stedet for tamponger. Damer bruker hele tiden og synes det er dritbra, liksom. Ja, faen, det er det greiene der, er det jeg har hørt om. Hæ? Stemmer det? Er det mensen i en kopp? Jeg må du faen meg klippe av deg skjegg og følge med, da. Mens som kvinnekopp, det er inn, det. Du skal ut der og reklamere for menneskoppa, da, eller? Ja, har du et problem med det? Nei, jeg har ikke problemer med det. Jeg har problemer med at drakta er støgg. Det har jeg problemer med. Den ser jeg. Jeg synes den var litt rå, jeg. Du synes den er rå? Du er klar at vi skal ut der og spille foran 18 000, Aron? Og se ut som et neonskilt. Synes du det er rått? Otto. Hva faen? Det er jo reelt. Er det plass til 18 000 mennesker, jeg? Nei, det er jo ikke det. Det er jo lerken, altså. Det er jo 20 000, ikke? 21 850. Ja, ikke sant? Å, det er utsolgt, ja. Gutta, det her er ikke noe klag over. Gå og få dere litt kampmatt nå, så... Skjønns for garderoben, ok?